Demokratiet er i fare i hele verden. Mennesker i flere og flere land mister rettigheter og friheten sin. Land som Tyrkia, Polen, Ungarn og Venezuela, som før var sterke demokratier, er nå ikke det. Og Russland og Kina, som undertrykker ikke bare sitt eget folk, men prøver også nå å ødelegge andre demokratier. Millioner av mennesker er på flukt fra krig, konflikt og uro. Denne krisen utnytter populistiske ledere og skaper frykt til å begrense frihet og politiske rettigheter. Journalister blir myrdet over hele verden, og ytringsfriheten er truet. Den tidligere amerikanske presidenten har mange ganger løyet og gitt feil fakta til folket sitt. Usanne fakta som er bevist igjen og igjen at ikke stemmer. Verden så også russisk innblanding i det amerikanske presidentvalget i 2016. Det er viktig at vi snakker mer om demokrati. Vi er ikke alene i denne kampen, og vi er avhengige av at så mange land som mulig får leve fritt og demokratisk. Det er superviktig for vår sikkerhet, velstand og frihet. Nærmer vi oss et vippepunkt for at den autoritære modellen vil seire? Er den globale orden på vei til å snu til det verre? Og hva skjer da? Vi spør ekspertene. Dani, hyggelig. Sander. Erik, hyggelig. Alva, hyggelig. Erik, hyggelig. Ja. Skal vi bare sette oss ned? Ja. Det er super. Så Eirik Kristoffersen heter jeg. Jeg er forsvarssjef i Norge. Og det betyr at jeg gjør egentlig tre ting, for å si det er veldig enkelt. Jeg leder forsvaret vårt, som er, hvis vi tar og samler alle som er i forsvaret, enten inne til daglig eller som er reserva, så er det ca. 75 000 mennesker som er i forsvaret. Og vi har jo jagerfly, og vi har fregatter, undervannsbåter, og vi har landstyrker, vi har heimevern. Det er liksom det store i forsvaret. Så jeg leder det, og så er jeg i tillegg jobben min, det er også å være rådgiver for forsvarsministeren og regjeringen i all bruk av forsvaret, og hva man skal gjøre hvis situasjonen blir vanskelig. Jeg må gi råd om både hvordan vi skal utvikle forsvaret, og hva vi skal gjøre hvis det er behov for å sende soldater til utlandet, eller sånn som nå det er krig i Europa, hva skal vi gjøre hjemme når det er krig i Ukraina. Så jeg gir jeg råd til dem. Og så holder jeg kontakt med andre forsvarssjefer i Norden, for eksempel, Sverige, Finland, Danmark. Og også i NATO, som er de 30 landene som er i NATO, som er en forsvarsallianse som har eksistert siden 1949. De snakker mye med, og så snakker vi også med andre forsvarssjefer som ikke er med i alliansen, som for eksempel Australia eller New Zealand, hvis det er ting vi har felles interesse av. Så egentlig så gjør jeg de tre tingene. Jeg leder forsvaret, rådgiver og holder kontakt med venner og allierte. Da. Altså, eller hvor langt ville liksom du eller forsvaret strukket seg for å beholde de demokratiske verdiene i Norge? Ja, da ville vi ha slåss og vært villige til å dø om så det gjaldt. Så det er en del av det å gå i uniform, det er at da er man egentlig villig til å dø for landet sitt. Ja. Og for de verdiene som vi står for. Da. Og det er jo det som er det brutale med krig, det er at krig har egentlig ikke endret seg på mange tusen år. Det er helt forferdelig. Vi må gjøre alt vi kan for å unngå det. Og det kommer til å medføre en krig, medfører alltid masse ødeleggelser av sivil infrastruktur, som vi kaller det, altså bygg og veier og jernbaner og broer. Det medfører ødeleggelser av militært materiell, men det medfører også at soldater dør på begge sider av krigen. Både de som går til krig og de som forsvarer seg. Og det ser vi i Ukraina nå. Altså det er store tap på begge sider av soldater som dør i kamp da. Og så er det store sivile tap som en konsekvens av at kriget er så brutalt. Da. Så norske soldater, de skal være villige til å dø for landet sitt. Sånn er det. Hvorfor må det være krig hvis man ikke oppnår noe fred ut av det? Nei, det er jo et veldig, veldig godt spørsmål. Altså, hvorfor er det krig i verden i 2022? Er ikke noe godt svar på det? Det viser mennesker sin store feil i vår natur. Da. Det at vi fortsatt driver og kriger. Da. Og har gjort det helt siden tidenes morgen. Så har det vært kriger. Så det er, liksom, det er noe som er der i naturen til
stater og til ledere det å gå til krig. Og det jo egentlig bare trist. Mm. Men vi, jeg tror det like grunnleggende som mobbing, som trakassering, som det å ikke oppføre seg, si slemme ting. Altså, det starter liksom der, og så når det kommer med makt, mennesker med mye makt, så er det plutselig så kan man bruke krig da. Så det jo den dårlige siden av menneskenaturen da, som kommer til uttrykk. Så krig skyldes, sånn historisk så sier at det skyldes tre ting. Det er frykt. Noen blir redd for naboen. Altså, noen blir redd for nabolandet, så de angriper før de blir angrepet selv. Ellers er det ære. Så veldig mye, det er veldig mye ære, ikke sant? Alle snakker om hvor stort landet deres en gang var. Putin snakker om Tsaren og Sovjets fall og hvor, all den æra som Russland egentlig historisk har krav på. Ellers er det rett og slett interesser. Altså, det kan være økonomiske interesser eller interesser i for å få tilgang på ressurser og sånne ting. Så frykt, ære og interesse er sånn historiske grunner for at land går til krig. Hei alle sammen, og god morgen fra New York. Jeg heter Kåre Brendland, er i utgangspunktet offiser i Forsvaret, oberst i Hæren, men først og fremst her borte så jobber jeg da som diplomat ved den norske FN-delegasjonen her i New York, og er da en del av sikkerhetsrådsteamet til Norge i de to årene vi nå er i Sikkerhetsrådet 21 og 22. Ja, og som du snakker mye om at diktaturer vinner ofte frem nå, hvordan tror du Norge hadde forandret seg hvis vi hadde blitt et diktatur? Det hadde nok forandret seg til det verre, det jeg helt overbevist om. Veldig viktig for meg at dere, jeg bruker det ordet misforstå meg rett her, vi slåss virkelig for demokratiet hver eneste dag. Vi er helt overbevist om at diktaturer taper til slutt. Det er noe med at et diktatur holder mennesker nede, det holder den frie tanken nede, det holder utvikling nede, det holder kreativitet nede, det holder viljen og evnen til samarbeid med andre nede. Så diktatur er, sånn som vi sier i Forsvaret, det er litt som å pisse i buksa om vinteren. Det fungerer kanskje akkurat nå, det løser et problem akkurat nå, men over tid så har verdenshistorien vist, helt tilbake til Romerriket, at det er på en måte samarbeid og dialog, og det vi definerer som demokrati, som virker over tid. Men igjen, problemet akkurat nå, at det er så store forskjeller i verden akkurat nå, og de er voksne, og da gjør det mye lettere for diktaturer å få grep om egen befolkning. Det gjør det mye lettere for skal si, kall det høyre radikale da, politiske ledere, å ta makten. For eksempel det valget vi hadde i Italia nå nylig, det er den mest høyrevridde statsministeren i Italia hatt kanskje sin Mussolini, som da viser at også den italienske befolkningen, en vestlig europeisk stat, er lei av at det de definerer som demokrati ikke virker. De er lei av å ha dårlig råd, de er lei, ikke sant? Og da stemmer det heller på den sterke lederen, så kommer de i lovnader. Men det er jo sånn at en diktator greier sjelden å holde sine lovnader, da. For et diktatur greier jo som oftest ikke å holde sine lovnader. Jeg heter Adele, og jeg er direktør for det som heter Norges institusjon for menneskerettigheter, NIM, som er et offentlig organ som skal passe på at norske myndigheter følger menneskerettighetene. Og menneskerettigheter og demokrati, hva tenker dere om de to tingene da? Dere er for? Jeg vet ikke, vi har veldig mye om det på skolen da. Ja. At det er viktig å bevare demokratiet, særlig i den tiden vi er i nå, ja. Hvor det er litt flere faktorer som truer demokratiet. Ja. Og menneskerettigheter er jo også en viktig del av demokratiet. Det er det. Altså, det står i norske grunnloven at norske samfunnet er bygget på tre grunnleggende verdier. Demokrati, rettsstat og menneskerettigheter. Og det er ikke så lett. Jeg tror selv folk som har jobbet med det veldig lenge, klarer ikke å liksom tegne helt sånn klare skiller mellom de tre tingene. Jeg vil påstå at du kan egentlig ikke ha et velfungerende demokrati uten menneskerettigheter. Og det enkleste eksempelet på hvorfor det er sånn er ytringsfrihet. Ytringsfrihet er en kjempeviktig samfunnsverdi, at man kan si det man mener og motta den informasjonen man ønsker, tenke de tankene man vil. Men det er også en menneskerettighet. Det er en av de
viktigste menneskerettighetene vi har. Og uten et demokrati, da kan dere tenke dere, hvis folk ikke får lov til å diskutere politikk, lære hva de ulike partiene mener, både si og motta informasjon, så kan man egentlig ikke ha et demokrati heller. For da vil man jo ikke vite hva partiene står for, og da vil man ikke vite hva man skulle kunne stemme på. Jeg heter Anine Kjærhul, og jeg jobber med ytringsfrihet blant annet. Jeg jobber på Universitetet i Oslo og Norges institusjon for menneskerettigheter. Og jeg lurer på, hvorfor er ytringsfrihet viktig i et demokrati? Det er jo sånn at hvis man tenker på demokrati som alles mulighet til å gi uttrykk for det de selv mener, eller stemme sånn som de vil, da. Hver stemme teller, da tenker vi jo på sånn stemme man putter i urnen. Men man kan egentlig utvide det og tenke at hver stemme teller den stemmen alle har også. Ikke bare for at jeg skal få si så krenkende ting som jeg vil hele tiden, men kanskje like mye for at dere skal få lytte til hva jeg har å si, sånn at dere enten kan si, ja, det lærte vi nå, eller herregud, det der var skikkelig dust, eller jøye meg, det der var helt vilt, det må vi jo mobilisere mot på en eller annen måte, sånn at ikke hun får overbevist alle de andre om at Jeg tenkte på hvilke tendenser er det vi ser i verden i dag som truer ytringsfriheten? Og det er ganske mange. Altså, det finnes jo en rekke autoritære regimer som ikke har ytringsfrihet i det hele tatt, som undertrykker sin befolkning og som egentlig nyter godt av at folk ikke har ytringsfrihet, fordi det da er mye lettere å holde på makten hvis borgerne ikke får diskutere fritt og kritisere fritt. Så det er jo en type utfordring globalt. I tillegg så er det jo sånn at internett virker jo på en måte som gjør at ytringer sprer seg langt utenfor der de målgruppene man kanskje tenkte på selv at de skulle nå. Så det kan jo være en utfordring, og det kan være en utfordring både at man sprer ytringer som kan være farlige andre steder, men kanskje like mye at måten internett virker på, det er jo gjennom sånne kommersielle teknologigiganter som har egne brukervilkår og passer på hva som slipper gjennom og ikke slipper gjennom. Og de brukervilkårene, de er ikke der egentlig for å ivareta ytringsfrihetens begrunnelser i demokrati og sannhetssøken og fri meningsdannelse. De er der jo for å sørge for at vi holder oss mest mulig på deres plattformer. Så av og til så er jo de algoritmene og moderatorene og reglene som er satt på de plattformene, de trenger ikke egentlig å være så gode for at de beste ytringene kommer frem, og de dårligste ytringene blir trykket ned, da. Kanskje er det av og til sånn at det er omvendt. Jeg tenkte på det du sa med sånn autoritære styrer. Liksom på, eller hvordan er det de svekker ytringsfriheten? Er det liksom, hvilke metoder er det da snakk om? Ja, det varierer nok fra regime til regime, men sånn som Russland nå da de gikk til krig mot Ukraina, så laget de ganske fort en lov som gjorde det forbudt å fremsette falske nyheter eller falske påstander. Og en sånn falsk påstand, det var for eksempel at Russland hadde gått til krig med Ukraina. Sånn at gjennom den type kontroll av hva menneskene, borgerne får lov å si, men også hva TV-stasjoner og aviser og sånn får lov å formidle, så får man jo i større grad kontroll over hvilke typer informasjon som slipper frem til fri diskusjon blant folk, og hvilke som ikke gjør det. Og da kan man i noen grad kontrollere, ikke akkurat hvordan folk tenker, for folk er jo smarte og skjønner en del uansett, men jo mindre informasjonstilgang man har, jo vanskeligere er det egentlig å danne seg noe godt bilde selv. Ja. Hva tenker du, eller hva skjer med ytringsfriheten hvis demokratiet forsvinner eller svekkes? Da tror jeg at ytringsfriheten blir skadelidende. Jeg tror i regimer som hvor det ikke er demokrati, hvor det er en eller annen form for styre som ikke er opptatt av at alle menneskers stemmer er like mye verdt, så vil de stemmene som er upopulære sett med regimets øyne, de vil bli overvåket og straffet og forfulgt. Og de stemmene som heier på regimet, de kommer frem. Så da får man et veldig skjevt inntrykk av hva folk egentlig tenker, og de kritiske punktene som kanskje er viktige å få frem for at regimet skal bli bedre. Selv om det er et autoritært regime, så kan det jo produsere ganske mye gode resultater. Men selv de blir jo dårligere fordi man ikke får frem de stemmene som kommer med korreksjoner og kritikk som er nødvendig for at ting skal bli bedre, for eksempel. Jeg hørte at du var journalist, og
drevet med ytringsfrihet og ytringsfrihetskommisjon og sånn. Ja. Mm. Nei, jeg har jobbet som journalist og redaktør I mange år, og så har jeg litt forskjellig engasjement egentlig. Eller jeg jobber nå innenfor en stiftelse som eier mange medier, men jeg også leder av Norsk Penn, som den norske delen av verdens største ytringsfrihetsorganisasjon. Og så har jeg ledet da regjeringens ytringsfrihetskommisjon. Så derfor så det ytringsfrihet som kanskje det som ligger hjertet nærmest akkurat nå. Mm. Vi snakket jo også litt om fake news og sånn. Ja. Og hva tenker du om det I forhold til ytringsfrihet? Fake news et veldig spennende uttrykk egentlig, fordi at det kom jo med Donald Trump og ble som en sånn granat inn i offentligheten vår, fordi veldig mange ble både bekymret over desinformasjon, altså at vi ble feilinformerte, ikke sant? Men også at det var et angrep på mediene. Trump mente det jo som et angrep på journalistikk, som han ikke kjente seg igjen I, som han ikke syntes speilet framstillingene på en riktig og rimelig måte da. Men så har du det som helt substansielt, som desinformasjon. At du, for eksempel det man da så var jo at russiske agenter, hvis man kan si det sånn, digitale agenter, var jo inne og påvirket, og forsøkte I hvert fall å påvirke det amerikanske valget. Og det har jo også ført at vi har jo studert mulig utenlandspåvirkning på norske valg etter det, men vi har ikke funnet noe tegn til det. Men hvordan tror det demokrati da, det med fake news? Det på grunn av journalistene liksom? Nei, det vil jeg nok ikke si, I hvert fall ikke I Norge. Men det som truer demokratiet jo hvis vi slutter å tro på noe. Hvis vi tror at ikke noe sant. Hvis vi blir veldig redd for å stole på at det vi leser riktig da. Og der kommer vi inn på noe som er en veldig sånn skal jeg si, en vanskelig balansegang, for dere som da går på skolen lærer jo om kildekritikk. Mm. Og det veldig viktig, ja, ikke sant? Ja, men det jo veldig viktig å vite at du skal jo ikke stole på alt. Men nå leste jeg akkurat en artikkel I Sverige, hvor de litt redde for at ungdommene blitt for kritiske, at de ikke stoler på noen ting. Og da det veldig vanskelig å vite hvor du skal sette beina dine, og hva du skal mene noe om, hvis du ikke helt sikker på at noe det du baserer en mening på, om det sant, da. Ja. Så sånn sett så kan du si det truer demokratiet både ved at det faktisk falsk, men også ved at vi lærer at så mye falsk at vi kanskje blir redd for å stole på noe som helst. Da. Ja. Hva mener du liksom da vi bør gjøre med det, sånn at vi kan stole på noe, ikke noe annet? Ja, og det jo det veldig lett for meg å si at de norske mediene kan man I alt hovedveiene grad stole på. Norge I en veldig spesiell stilling. Det ikke så mange som klar over, tror jeg, men vi har et veldig, veldig godt presseetisk system I Norge. Vi har veldig etterrettelige og skikkelige redaktørstyrte medier I Norge. Så men de kan jo gjøre feil, altså. Men det skjer ikke så ofte, og da skal dere også kunne stole på at de retter det opp. Ja. Men, og så gjelder det seg nok å lære noen av de store aktørene som flinke, som New York Times for eksempel, for å nevne en, eller The Guardian I England, store ledende aktører, de også hovedsakelig til å stole på. Men det de stedene for eksempel som ser ut som det journalistikk, og så har de en logo som kanskje ser ut som det en avis, og så det kanskje bare tull og tøys. De jo kjempefarlige. Ja. Mm. Har du håp for at den kommende generasjonen får en positiv utvikling overfor ytringsfriheten vår? Det har jeg. Jeg tror jo veldig på utviklingen. Jeg håper at også dere ser at det går stort sett fremover, men vi må passe på. Og det å passe på betyr ikke at vi må tenke at andre må passe på. Vi må gjøre noe selv, vi må stille opp litt selv. Og så tror jeg at dere blir enda heldigere enn det vi var. Jeg heter da Malin, og så jobber jeg som, eller jeg har skrevet, jeg forfatter. Jeg har skrevet 3 bøker på Aschehoug. Den første heter På våre vegne, og der snakket jeg med 100-tall soldater som hadde tjenestegjort I Afghanistan for Norge. Der titlen.
Og den andre boka så fulgte jeg politiets beredskapstropp i 3 år, i hverdag og operasjoner. Mm. Og så har jeg skrevet en bok som heter Skyggejakt, og som handler om organisert kriminalitet. Vi har jo en del spørsmål til deg, men jeg kan starte med noe vi lurte på, fordi du er jo god på politi og sikkerhet og også terror. Så da lurte vi på, for det første, hvorfor er terror så farlig for demokratiet? Og hvilke trusler har vi mot demokratiet vårt generelt? Det er veldig store spørsmål. Ja. Terror er jo farlig fordi det går til angrep på samfunnet vårt. Det er jo farlig for de som rammes av terrorhandlingene. Men det er jo også farlig fordi det skaper redsel i samfunnet vårt. Det skaper bekymring, det skaper usikkerhet knyttet til, kan dette skje meg? Er det trygt? Klarer forsvar og politi og samfunnet vårt å beskytte meg? Så terror er veldig farlig, rett og slett. Så lurer vi også på, hvordan ser et angrep på demokratiet ut? Et angrep på demokratiet kan skje på veldig mange forskjellige måter. Og det er det som gjør at det er, for oss som er så heldige å bo i et demokrati, så har vi også veldig mye ansvar i å være våkne, passe på, og forsøke å forstå hva er det egentlig som skjer. Fordi angrep... Det kan være angrep mot institusjonene våre, og på nesten helt sånn umerkelig vis, sånn som hackingen mot Stortinget for eksempel, hvor vi vet at en fremmed makt sto bak. Og det er jo veldig farlig når andre som ikke vil oss vel, kan for eksempel få tilgang til det som er Norges parlament. Det kan være angrep på ideer, sånn som 22. juli var, som jo er det verste terroranslaget mot norsk jord siden 2. verdenskrig, og hvor veldig mange ble drept både i regjeringskvartalet og selvfølgelig på Utøya. Og det var jo et angrep mot Arbeiderpartiet, mot AUF, mot deres politiske ideologier og demokratiske tankesett. Andre angrep kan jo være angrep mot helt grunnleggende menneskerettigheter, ikke sant? Hvor du angripes fordi det kan være på basis av kjønn, det kan være seksuell legning, politisk tilhørighet, manglende funksjonshemming, altså angrep mot grunnleggende menneskerettigheter, som for eksempel terrorangrepet mot London var. Nå i forbindelse med Pride, ikke sant? Så det er veldig mange måter å angripe demokratiet. Og fordi vi er nettopp et åpent, fritt samfunn, så kan det snus mot oss, ikke sant? Og brukes mot oss og angripes. Og da må vi forsvare det. Når er det noe regnes som et terrorangrep? Nei, da må det være en intensjon om å ramme flere, og ramme ideene bak, ikke sant? Det er noe mer enn at jeg blir sint på deg, og så gjør jeg noe dumt. Det må være et ønske om å skremme andre. Og derfor så fikk man jo en diskusjon rundt angrepet på London, ikke sant? I den første fasen var dette angrep på én, eller var det angrep på flere? Og når det regnes sånn som det er, da, som et angrep, helt åpenbart var et angrep på konseptet bak, ideene, tankene, friheten, de rettighetene vi har, alle har som enkeltindivider, da regnes det som terror. Ja, jeg lurte også på, hva er den største terrortrusselen mot Norge i dag? Nei, det er et ganske godt spørsmål. Fordi det er nok sånn at terror kan ramme på måter vi ikke har forutsett. Ja. Ikke sant? Og
Så jeg tror alle lurer på det du spør om, ikke sant? Hva er den største trusselen? Og det er nok ikke sant, sikkerhetstjenesten, både politiets sikkerhetstjeneste og Forsvarets etterretningstjeneste jobber jo med disse trusselanalysene. Og der er det jo mange ting som kan ramme Norge som nasjon, og det er mange ting som kan ramme samfunnet vårt, både høyre ekstrem terror og venstre radikal terror. Men jeg fastholder nok at den største trusselen mot vårt demokrati, det er mangelen på deltakelse hvis vi slutter å bry oss om demokratiet vårt. Hvis vi slutter å bruke ytringsstemmen vår, ikke sant, til å ta til motmæle, klare å formulere det vi ønsker, altså klare å formulere krav, og ikke lar oss true til taushet. For vi vet jo at ytringsfriheten for mange har en veldig høy pris. Og da må vi passe på hverandre. Ikke sant? Vi må passe på hva vi sier på sosiale medier. Vi må, ja, alle må vokte om ytringsfriheten og demokratiet vårt. Mener du vi unge bør være redde for terror? Nei, jeg mener det bør være... var redd om, sier man på svensk, i en litt annen betydning. Jeg tenker ikke man skal gå rundt og være redd for terror. Jeg tror at den redselen er veldig uheldig, og den er heller ikke rettferdiggjort på et vis. Fordi terror rammer veldig sjelden, og så er det veldig alvorlig når det gjør det. Men jeg tenker at vi skal ikke gå rundt og være redde, vi skal være stolte over demokratiet vårt. Vi skal være stolte over den vi er. Vi skal være stolte over de verdiene som vi representerer og som vi ønsker skal definere samfunnet vårt. Og så ja, være sammen om det, tenker jeg. Vi skal ikke være redde. Så du tror at den største trusselen mot verden nå er kanskje at det blir økte forskjeller og sånn mellom folk? Det er lett for politiske ledere og opportunister å spille på at folk flest blir fattigere og fattigere. Og det er egentlig kanskje den største utfordringen i verden akkurat nå. Så tilbake til det du spurte om først. Ja, jeg tror en av de største utfordringene for demokratiet nå, og for demokratier, er nettopp det at det er så økende forskjeller i verden og økende fattigdom. Jeg tror faktisk det er den største utfordringen. Ergo er det jo kanskje der man må først og fremst sette inn støtet, da, og prøve å hindre at denne fattigdommen vokser, og prøve å gjøre så godt vi kan fra Vestlæren på å understøtte for eksempel humanitær støtte og den type ting. Hvordan er det du tenker at vi unge kan engasjere oss, eller alle, men da særlig hos unge, da, for å passe på demokratiet vårt? Har du noen tips der? Og jeg tror en viktig ting for å slåss for demokrati, for å snakke om demokrati, for å snakke med folk som ikke har demokrati om demokrati, er å være nysgjerrig. Det handler om å skjønne andre kulturer, det handler om å skjønne andre kontekster, det handler om å skjønne de som er uenige med deg, hvorfor de er uenige med deg. Ikke sant? Blir det en mye sterkere stemme hvis du på en måte også viser empati for deres syn på verden, deres vinklinger på verden. Da er det så mye lettere å snakke om vanskelige ting, og kanskje bli enig om vanskelige ting. Man blir kanskje aldri helt enig med folk som ikke liker demokrati, men du er i hvert fall en mye bedre posisjon hvis du virkelig tvinger deg inn å skjønne deres verden, sett fra deres verden. Og jeg har sagt til alle mine tre døtre, ikke våg å sitte her og drikke kaffe latte på Blindern og moralisere rett og galt i Midtøsten eller Afrika. Punkt 1, vær veldig glad du er norsk, favn om demokratiet, men dra ut der, gå ut til støvet, dra ned i fattig land, gå i gatene, kjenn på luktene, prat med menneskene, skjønn deres verden. Og så kan du komme tilbake og være glad til norsk og mene om demokrati, men ikke våg å sitte i vår lille, fredelige oil and fish bubble og moralisere ting man ikke skjønner. Så jeg tror faktisk, det er kanskje min viktigste budskap til dere,
det er hyggelig å prate med venner, men det er kanskje enda viktigere å prate med fiender, og, så er det, og det å prøve å skjønne dem. Man kan være uenig, men det er noe med å skjønne dem. Vær glad dere er norske, favn om vårt demokrati, fortell mennesker historiefortellingen om Norge, hvorfor Norge fungerer bra, men samtidig prøv å skjønne, skal jeg bruke ordet deres motstandere og folk som er uenige med dere, skjønn hvorfor dere er uenige, og prøv å ha en dialog om det. Det tror jeg er en bedre måte å prøve å påvirke på med museskritt over tid, enn å sitte med en sånn moralsk pekefinger og si at vi vet best. For det er ikke alltid vi vet best, altså. Tusen takk for at vi fikk lov til å snakke med deg og stille spørsmålene våre. Mm. Du hadde veldig mye bra å si. Vi lærte. Kan jeg få lov til å si noe helt til slutt? En av de siste sitatene som ble notert før Gunnar Sønsteby gikk bort, og han sa følgende her. Budstikka må gå videre til nye slektsledd av unge. De må danne sitt uttrykk i kampen for sivilisasjon og demokrati, en kamp som aldri må ta slutt. Så lykke til med det i ånden av Gunnar Sønsteby, og takk for at jeg fikk være med. Så jeg tror at det blir bedre. Men det kommer til å, jeg tror det kommer til å være verre i stund før det blir bedre. Og så vet vi at demokratiet er under, blir utfordret i dag. Men jeg er sikker på at på sikt så vil demokrati vinne frem. For det er en styreform som folk kan relatere seg til. Så men jeg har jo tro på at med internett, med mer utdanning, med mer opplysning, med bare sånne debatter som vi har nå, en sånn prat som vi har nå, så bidrar vi til at vi tenker oss litt rundt de store spørsmålene. Så jeg er sikker på at en generelt høyere levestandard i verden hjelper folk ut av fattigdom, bidrar til å minske sjansen for krig. Mer demokrati, historisk, minsker også sjansen for krig. Så svaret er jo mer demokrati, ikke mindre. Mer åpenhet, ikke mindre åpenhet. Og så må vi møte, kan du si, utfordringer med mer åpenhet, mer inkludering, mer demokrati, ikke mindre. Og det er ting dere må tenke dere om hele tiden. Hva er det rette svaret? Er det å mure oss inn eller gjemme oss, eller er det å ta den risikoen det, og stå opp og snakke om det vi mener? Og jeg mener at det er det siste da. Vi må ikke tro at vi kan bygge en svær borg, og der skal vi gjemme oss for evig alltid. Vi må jobbe sammen som mennesker, selv om det er risikofylt også. Ja, tusen takk for at du kunne komme, Erik Kristoffersen. Og takk for å svare på spørsmålene våre. Nå ble vi litt smartere i hvert fall. Ja, det ble jeg også. Det hjelper veldig å få snakke med dere, så takk for at jeg fikk komme. Veldig bra.